I regnskogen har forskere jaktet nye medisiner i lang tid. I Nord-Norge har vi vår egen unike regnskog, nemlig Barentshavet. Under havoverflaten håper forskere å finne dyr som har utviklet forsvarsmekanismer mot de bakteriene vi er sårbare for. Hvorfor skal vi egentlig lete i havet? Man håper jo å finne nye medisiner der. Rett og slett fordi at livet oppstod i havet først. Og fantes utelukkende i havet veldig lenge. Og bakteriene der har eksistert veldig lenge. Så vi tenker at de forsvarsmekanismene som finnes, har hatt god tid til å utvikle seg, rett og slett. Søker du deg til marin bioteknologi ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet, kan du bli blant dem som tar vare på ressursene i havet. Du kan bli forsker, eller jobbe i selskap som utvikler nye medisinske behandlinger. Dette er bare en av mange studieretninger på UiT. Les mer på uit.no.